Nå må jeg bare varme opp stemmen. Ja, ok. Tror du vi får en statue i byen når vi er død? Meg og deg? Ja. Har du hørt noe? Ja, jeg har ikke hørt noe enda. Nei, heller ikke, men en statue eller en gate, altså. Ja, vi får, kanskje, skal vi begynne med sånn kronerulling? Ja, det bør vi. Vips. Ja, vips. Vi er jo legender for helvete. Ja, men vi er jo døde, så det spiller ingen rolle. Vi er døde. Ja. Men nå tror jeg må tilbake til Jonny. Ja, ok. Ja. Applaus. Ja, ok. Jonny, takk.